Over 9 her i morgenshowet. Torsdagsmorgen 10. januar. Og den karen jeg skal nå prate med, han må du nesten bare bli kjent med, fordi han kommer du garantert til å høre mye av i tiden som kommer. Det er en up-and-coming artist fra Sandnes. God morgen, Labi Ramay. God morgen, alle sammen. Det er en god morgen. God morgen, ja. Du, I desember så fikk du et ganske spennende tilbud. Da skrev du under med et av verdens største plateselskap. Ja, det var nemlig Spinnin' Records, som er det største plateselskapet innen elektronisk dansemusikk. For du er jo en artist, og for de som ikke har hørt deg eller sett deg spille på uteklubber eller konserter eller festivaler rundt forbi i Norge, hvilken musikk er det du spiller? Det er mer dansemusikk, elektronisk, både med vokaler og uten vokaler. Så jeg prøver mest mulig å ha med vokal, og det av og til litt mer laid back, litt mer deep, men fortsatt høy energi da, fortsatt dansbar, så. Vi skal jo få høre sangen din om litt, men vi må nesten tilbake til i desember når du fikk telefonen fra Spinnin' Records, som jo er blant verdens største i deres sjanger. Det var ikke helt en samtalen begynte ikke helt som du trodde først. Nei, det var nemlig, kunne velge mellom en god nyhet og en dårlig nyhet. Kunne velge hva jeg ville ha først, så sa jeg selvfølgelig en dårlig nyheten først. Og det var at jeg kunne få en bot på over 100 000 euro. Fordi han som hadde gitt meg rettighet til å laste opp sangen på Spotify og så videre, han sa at det var greit, at du kunne bare gjøre det. Men så er det ikke han som eier sangen, det er Spinnin' Records som eier rettighetene til sangen. Så de sa at dette her hadde du ikke egentlig lov til å gjøre. Men siden sangen gjorde det så bra på Spotify og YouTube, så vil vi gjerne signere sangen da. Og vi vil gjerne laste den opp på våre kanaler da. Spotify og YouTube og et sånt diverse, så. Så det endte jo med at du fikk den gode nyheten, og så valgte den. Ja. Hva betyr det for deg at du nå skal under for Spinnin' Records? Det er veldig mye da for meg, fordi det er jo verdens største musikkselskap for den type musikk jeg lager da. Så det vil si jo at i fremtiden nye sanger kan også bli released gjennom de. Og sånn som for eksempel YouTube-channelen deres, som har 24 millioner subscribers. Altså det er en helt annen ting når de poster en sang, når jeg selv gjør det som egen artist, altså som en person. Så ja. Hvor pleier du å laste opp din musikk nå? Jeg bruker en egen distributør som er der bare for å formidle sangene mine. Altså, jeg laster de opp via de, og de laster opp videre på Spotify og Apple Music og alt sånt. Så, ja. Så nå har du på en måte nått en milesten i din musikkarriere, men hvis vi tar det litt tilbake, altså, hvordan startet din interesse for musikk? Min interesse for musikk startet når jeg bodde i Tyskland, når jeg var 12-13 år. Så var meg og en kamerat, vi gikk ofte ut på fester og sånt. Og så var faren hans litt lei at vi alltid gikk forskjellige plasser, så han bare bygde et eget partyhus da, i hagen. Så det endte opp med at jeg og han arrangerte våre egne fester da, og så var det selvfølgelig oss som styrte musikken da. Så det var der jeg så interessen for alltid ha nye sanger, alltid ha det nyeste, og ja, å mikse sanger sammen og spille av. Så så jeg reaksjon til folk. Så jeg tror det var der det var litt sånn, ja. Var det da elektromusikken startet, eller var det all musikk? Der var det egentlig med hiphop. Ja. 50 Cent, Eminem og sånt. Så når jeg kom til Norge, da var jeg 14 år, da ble det litt mer elektronisk, sånn, litt senere, når det var Swedish House Mafia, Avicii, alt det der. Det var da jeg bare, ja ok, dette er noe, ja. Du kom til Sandnes når du var 14 år, ja. Sier du. Hvordan var på en måte musikkmiljø og elektromusikkmiljøet da? Ja, så det var jo, det var sånne skolefester da først, sånn Supreme på Ålgård og sånt, og da hadde de sånne DJ innleid fra Nederland og sånt. Og det var der jeg så bare, wow, dette var noe helt annerledes. Det var første gang jeg ble på en måte konfrontert med den type musikk. Så, ja, det var noe, jeg oppdaget noe helt nytt, så, ja. For meg som ikke har gjort det her før, så virker det veldig innviklet. Mange knapper og mye ting du skal styre opp likt. Er det noe du har lært selv, eller hvordan har du på en måte fått? Ja, for å si det sånn, jeg har faktisk lært alt på egen hånd. Jeg ville egentlig studere i England 2 år. Det er et studie så du kan lære musikproduksjon. Men etter mye frem og tilbake og litt mer undersøkelse, så valgte jeg å finne ut av det selv.
så bare så jeg på YouTube-tutorials. Ja, og spurte hvis det var noen spurte litt venner og sånt om hvordan du gjør det og det, så ja. Vi skal komme tilbake til mer av hvordan du har fått support fra de største artistene i verden innenfor dette. Men aller først så tror jeg vi skal høre sangen din Stranger, så det er med OMS. Yes. Hvem er OMS bare kjapt? Ja, OMC er en vokalist fra Canada. Veldig dyktig. Han har også flere låter på alle store labels som du har nå. Ja. Jeg tror vi tar den og har den til. Yes. Ja, det var Labi Remai og OMC, ikke OMS, som jeg sa. Det er fint retta. Yes. Retta deg, Labi. Men vi må litt inn på dette her med musikken du har lagt. For du begynte, altså du har en inspirasjon i Nicky Romero. Og du startet å lage en musikk, og da fikk du uventet support fra en, ja, samme person. Yes, det var nemlig i fjor, omtrent på dette tidspunktet. Da var jeg faktisk på jobb, da hadde jeg en deltidsjobb. For nå har jeg ingenting annet, bare produksjon og DJ. Men i den tiden så jobbet jeg på en klipsbutikk, og så bare får jeg melding at Nicky Romero har supportet sangen din. Så det var veldig uvirkelig, fordi han er en av de han er en av de grunnene at jeg har begynt å lage musikk, egentlig. Han har hatt hentet inspirasjon min fra, og for å se at han har supportet sangen, det er noe helt surrealistisk, så... Hva tenkte du da når du fikk den beskjeden? Ja, det var bare... Du får en motivasjonsboost da. Altså, du får sånn, ok, nå er det liksom, kjør enda mer på, dette er den rette veien, så... Ja. Du har jo også jobbet som DJ på 11:30, du spiller jo fortsatt der nå. Nå skal jeg legge ned 2. februar. Stemmer. Veldig trist. Det er jo en av Norges beste nattklubber, og jeg elsker den plassen, så veldig trist, men sånn er livet av og til, det er bare, ja. Det blir en fin avskjed også 2. februar, dere skal jo by opp til skikkelig fest da. Ja, det blir alle DJs som har spilt der. Vi får alle med for å spille der litt, og så blir det en stor avslutning da. Så alle hjertelig velkommen til siste fest. Ja. Hva er den største forskjellen på det å spille på for eksempel DJ eller jobbe i studio? Altså, største forskjellen på å spille live og lage musikk er jo at når du lager musikk, så er du helt alene, og ja, du lager den musikken, og live, da får du testet det du har lagt i studio da. Så det går veldig mye, altså, i et år, for når du spiller live, så får du se reaksjonen fra det du har lagt i studio. I studio så får du ikke se hvordan dette kommer til å virke, du er litt usikker. Ok, kommer dette til å funke eller ikke? Og når det er live, så får du se med en gang om det funker eller ikke. Så der får du live reaction på en måte. Du trives best live? Ja, altså jeg liker begge delene, ja. Men live er jo mye bedre selvfølgelig, for det er litt mer social. Har du noen planer hvor du skal spille videre etter 11:30 blir lagt ned? Ja, altså jeg spiller jo fortsatt på der jeg begynte. Jeg spiller fortsatt litt på Bryne. Og så spiller jeg litt forskjellige plasser i Stavanger. Og så kommer det alltid festivaler, konserter og så videre. Så ja. Du har hørt mye Strangers, Strangers Again med OMC. Har du andre nyutgivelser på gang, eller er det for mer ny musikk for deg? Ja, jeg har faktisk en ny sang som heter What We Had. Den har jeg faktisk laget en musikkvideo til. Jeg reiste til Sør-Europa og laget en musikkvideo der jeg brukte rundt 10-14 dager for å lage den da. Så den kom ut i februar. Det er jeg veldig spent på. Ja, det gleder vi oss til. Hvordan var det å reise og lage musikkvideo? Ja, det var det var et stort kamerateam på 8 stykk, og så var vi på en båt og med litt forskjellige folk. Alle de var veldig godt kjent. Mens jeg var alene og kjente ingen, og det var litt vanskelig, for det var første gang jeg var litt nervøs for det, men det gikk heldigvis fint da. Du, vi gleder oss til å ha mer fra deg videre. Det er vel både festivaler og konserter på gang med deg mot sommeren også, er det ikke det? Yes. Det er 2 festivaler her i Norge i hvert fall som er confirmet, og så har jeg en i utlandet. Jeg kan ikke si så mye hvor og hva, men ja, det kommer nok snart med nyheten. Du bare følger med på Facebook. Yes, på Labi Remai. Ja, tusen takk for besøket. Vi gleder oss til å følge med på deg videre, og gratulerer igjen med rekorden. Tusen takk for det. Ja, med avtale med Spinning Records. Tusen hjertelig, ja. Så nå skal du hjem og mikse litt og lage en musikk. Ja, fortsette på musikken og yes. Det gleder vi oss til. Labi, tusen takk for at du var innom oss i dag.